Skal vi se her, med Zoom-webinar. Oi sann, her var det live folk allerede. Det er hyggelig. Jeg er litt tidlig ute. Det er cirka 5 minutter. Og det er veldig mange som har meldt seg på i kveld, og det er kjempespennende. Og da kjenner jeg at jeg får litt ut av komfortsonen. Jeg har en komfortsone, jeg også. Så veldig, veldig spennende. Jeg kjenner at det er godt å utfordre seg selv litt. Jeg får lyset mitt i øyet. Ja. Så skal jeg få vår gardin der. Sånn. Da blir det litt bedre lys. Nå begynner det å bli bedre her. Yes. Hei, Kjerstin. Hyggelig å ha med deg. Og skal jeg se på chatten her litt. Og så må du gjerne sende en liten hilsen til meg i chatten. Jeg sitter da på Nakkholmen, litt utenfor Oslo. Eller det er Oslo 1 faktisk. Adressen er Oslo 1. Men det er 10 minutter fra Aker Brygge med båt. Men det er veldig sånn ute i ødemarken her, virkelig. Og det kjennes nesten som å bo virkelig sånn øde. Og jeg har egentlig ikke hatt så stor forskjell på mine koronadager nå og ellers. Jeg lever som jeg alltid gjør, med rolig når jeg er her i Norge. Jeg ble dratt hjem fra Asia litt før tida, fordi at jeg pleier å være i Asia på vinteren. Ingen unntak denne vinteren her. Og så kom koronaen, og så var det litt sånn, der, skulle jeg dra hjem, eller skulle jeg være der, og jeg er glad jeg dro hjem. Jeg var på Bali når jeg skulle hjem, men... Hyggelig å få være med deg på webinaret etter mye koronajobbing. Hei Kjerstin, jeg ser bilder av deg av og til. Jeg får lyst til å klappe for deg. Det er disse sykepleierne våre, så fantastisk. Det jeg tenker, nå er vi virkelig, nå kan vi se hva er det som virkelig er nødvendig. Altså. Så hyggelig, yes. Det er noen minutter igjen, så jeg har bitt litt small talk. Jeg hadde et webinar her som det var jeg som spurte med en gang. Skal det bare snakke sånn small talk? Jeg snakker litt small talk, men det er masse, jeg leverer masse verdi. Jeg har en lang presentasjon. Jeg studerer mye sånn psykologiske prosesser egentlig, og setter det i forbindelse med hvordan vi har det hjemme. Jeg sender opptaket hvis det er noen som må hoppe av eller noe sånt nå. Og så skal jeg begynne med at 90% er rett og slett mellom øra av det jeg skal snakke om. Det er det virkelig. Det er det med alt i livet. Hvis det er første gang du er med, så og hvis du kommer til å se meg mer, så kommer du alltid til å se meg med en tekopp. Jeg er en evig teelsker. Jeg ser ingen her. Det er ikke et sånn webinar. Det er ganske mange som kommer på i kveld. Så jeg ser ikke dere. Jeg ser bare meg selv. Og så kommer jeg til å se min presentasjon. Og så er det... Men jeg ser chatten. Så når vi starter presentasjonen, så kommer jeg til først og fremst å fokusere på min presentasjon. Men vær så snill, ting som dukker opp, spør spørsmål. For på slutten så går jeg inn, og jeg håper at jeg kan svare deg på alle spørsmål. Virkelig. Det er mye ting som er annerledes enn det vi ofte tenker over. Og det er det jeg liker. Jeg liker å sette det i perspektiv med andre ting også. Og virkelig forstå hva er det egentlig som skjer. Hva er det med oss som liker å ha så masse ting og som er så forferdelig redd for å slippe ting som vi hverken bryr oss om eller er glad i eller synes er fint. Hva er det som skjer oppe i huet vårt? Og jeg kan virke litt skarp hvis du er ny, men det er kun for å sette ting litt på spissen. For en av de vondeste tingene vi kan gjøre for oss selv, det er å begynne å dømme oss selv. Så det er ikke ment som noen dømming om jeg kommer med litt sånne spisse poeng. Virkelig ikke. Er det noen som ikke er dømmende, så er det meg. Fordi at jeg vet at den eneste måten som vi virkelig kan få motivasjon til å komme videre, er å...
Ikke dum oss selv. Det et uttrykk som jeg bruker mye, som kalles radikal selvaksept, som kjempevanskelig. Kanskje noe av det vanskeligste vi kan gjøre I livet. Og det først når vi gjør det, at vi kan åpne opp for så mange andre ting også. Så det spennende. Hvis du ikke får lyd, eller altså, hvis det sånne ting, prøv å gå ut og inn igjen. Fordi at, jeg tror linja mi skal virke ganske bra. Og jeg har hatt et par uker som jeg ikke har hatt ordentlig nett her, og jeg har hatt noen andre webinarer. Jeg jobber jo med noen grupper og litt forskjellige ting. Så jeg har liksom drivet og campet litt rundt omkring, men nå har jeg endelig fått dette her på plass igjen. Ting ikke like enkelt når man bor på en øy, så jeg skal skrive her til deg som ikke får lyd. Har du vanskeligheter med lyd eller bilde, gå ut og inn igjen. Yes. Kjempespennende. Det veldig mange som har du mulig å forklare radikal selvaksept? Tusen takk for spørsmål, Kjerstin. Jeg skal prøve litt grann. Det handler om å akseptere absolutt alle deler av deg selv, også de delene som du ikke noe glad I det hele tatt. Jeg skal ta et sånt motsatt eksempel på det vi veldig ofte gjør, da, at mange som følger meg har lest litt selvutvikling, altså vi har begynt å forstå litt grann at everything comes from the mind og alle de tingene der. Og så begynner vi å forstå at å dømme seg selv ikke noe der. Og så begynner vi å merke at vi dømmer oss selv. Men så begynner vi da å dømme oss selv fordi vi dømmer oss selv. Og så handler det da om å klare å ta en mikrodistanse fra hele tankekjøret og akseptere alt. Også de delene ved deg selv som du ikke klarer å akseptere. Absolutt alt. Og det ikke lett, jeg sier ikke det. Jeg skal ikke si at jeg klarer det alltid, men det noe jeg strekker meg mot. Å være rett og slett snill mot seg selv, det vel noe av det aller, aller første budet. Fordi en av mine sitater som jeg bruker veldig ofte, som jeg har stjålet eller lånt av hun Maya Angelou, hun sa alltid, vi gjør så godt vi kan, og når vi vet bedre, så gjør vi bedre. Så var det et litt ordentlig svar, eller sånn litt forklarende svar, Kjerstin. Den der med altså, totalt akseptere også de delene av deg som vanskelig for å akseptere, rett og slett. Og det ikke så lett. Virkelig ikke. Med sosiale medier, med alt som skal være så perfekt, blant annet, ikke sant? Så det ikke lett å si til seg selv at hei, du ordentlig, ikke sant? Så det jeg tenker det noe av det aller, aller viktigste vi kan gjøre for oss. Og når vi begynner å akseptere oss selv, nå begynner jeg å snakke om noe helt annet. Jeg skal ha hele presentasjonen min. Men det virkelig noe jeg brenner for. Og noe som favner absolutt alle andre ting vi gjør også. Fordi når vi begynner å akseptere oss selv, så kan vi gi oss selv selvkjærlighet. Og det det jeg brenner for med å skape et hjem som virkelig du kjenner løfter deg, og som du kommer til å elske å bo I. Det at du gjør det ut fra en kjærlighet til deg selv. Jeg skal ta den litt lenger ned. Jeg peker masse mot hjertet mitt. Jeg veldig I hjerteenergien. Så handler det om da også ta og gjøre det fordi at du gjør det av kjærlighet til deg selv. Ikke for at det hjemme skal se noe fint ut, eller at vi skal forvente å ha bonytt kommende på døra og kan fly og ta bilder, ikke sant? Det skal være det deilig for deg selv. Og unnskyld. Hei, Sissel. Jeg kjenner mange Sissel, jeg ikke sikker på hvem du men jeg, eller hvem Sissel du men jeg I hvert fall da, så vil jeg si at her hvor jeg sitter nå, jeg bor et helt herlig hjem. Jeg flyttet hit for så lenge som 10 år siden, så ga jeg opp veldig mye av det gamle vanlige livet med leilighet og alt sånn. Flyttet ut på hytta her og har bodd I Asia på vinteren, så det det jeg har valgt. Og det har ikke vært alltid lett, overhovedet ikke. Det har vært kjempemasse utfordringer, men det har vært veldig viktig for meg, så det det jeg har valgt. Og når jeg kom hit, dette en familiehytte som jeg har ikke arvet enda, den står fremdeles på min mor, men det jeg som stort sett bruker den, og det jeg som skal overta den.
så var det jo masse, masse, masse ting her, så jeg har brukt en lang prosess for å få dette ut. Skal vi se, Lise skriver at det kan være, jeg vet ikke, Lise. Det er vel litt sånn auto, så jeg får prøve å sitte stille. Det er litt i grålysningen, så det er ikke så mye jeg får gjort med det akkurat her, Lise. Men jeg skal ha på en presentasjon nå, så da ser dere meg så mye. Så lytt til hva jeg sier. Men det har vært en lang prosess. Nå er det egentlig bare helt fantastisk her, så det er sånn at når jeg våkner her, så blir jeg glad, og jeg kjenner lykkefølelse av å gå rundt i det hjemmet jeg bor. Og jeg har et hjem på Sri Lanka, som jeg har samme følelsen. Men jeg absolutt ikke har hatt det sånn alltid. Og jeg har hatt flotte hjem som ikke jeg har hatt i orden i det hele tatt, som har vært en kilde til frustrasjon. Så det er jo egentlig, når jeg hadde større hjem og egentlig mer fasjonabelt hjem, jeg skal prøve å gjøre noe med det lyset her, så hadde jeg det mye dårligere der hvor jeg bodde faktisk, fordi at det var ikke ordentlig på sted. Men nå er det 6:55, og da skal jeg starte min presentasjon her. Skal vi se, men i alle dager, er ikke den blitt... Hvor er den blitt av? Skal vi se her da. Det var da snart. Av og til så er det sånne, skal vi se, jeg sitter her, den er en, der er den, vet du. Sånn. Skal vi se. Skal vi se da. Der kommer den, skjønner jeg. Nøkkelen til et ryddig hjem, jeg kan vel si det er en av nøklene. Jeg skal ikke ta på meg at jeg har alle svar til alt, overhodet ikke, men jeg føler at jeg har funnet noen nøkler i hvert fall. Og rot er ikke bare din ting, det er det som står mellom deg og det livet du drømmer om. Og så må jeg legge til da at det livet du drømmer om, det er ikke meningen å si at det skal være noe sånn, ta fram, det er litt sånn det lyset her. Det er ikke det, jeg er mer opptatt av hva som skjer på innsida av deg, og det som skjer rundt, det som hjemmet ditt, hvordan det er formet, og hva du har på utsiden av deg, det speiler det som du har på innsida av deg. Så det er følelsen og det velvære du har i hverdagen som jeg er opptatt av, når jeg mener om det livet du drømmer om, og ikke det... Ja, hvis du drømmer om et glemmet liv, så skal ikke jeg si det er feil heller. Det vet du innerst inne. Vi holder på sånn cirka halvannen time. Og det her er for deg som har for mye på to-do-lista og ønsker et enklere liv. Er lei å fikse alt sammen i livet og ønsker å ta tida tilbake litt. Det er vel mange som har opplevd å få tida tilbake litt nå i denne koronatiden. Nå ser jeg jo at det er en god del som begynner å komme tilbake til vanlig arbeid og sånne ting. Jeg har flere venner som har sagt at å Gud, jeg har lyst til å ha det, så fortsett å ha det som det var i koronatiden, med å kunne jobbe hjemme og sånn. Jeg jobber som sagt litt sånn som veldig mange har gjort det akkurat nå i en periode, og jeg har gjort det i mange år, og jeg elsker det. Noen er mer sosiale, så det som er viktig er jo at vi finner den formen som vi ønsker. Jeg ønsker tid til det som gjør deg lykkelig, og vi lever et ryddig liv i et ryddig hjem. Og ønsker å leve med tilstedeværelse og mindfulness i hverdagen. Og skal jeg gi et enkelt svar på alle ryddeproblemer og alt, så vil jeg jo si at ved å meditere daglig, så vil du jo daglig bli mer og mer bevisst, og du vil rydde plass mer og mer. Men ikke alle gjør det heller, så det er en balanse mellom den ytre og indre verden. Og vi har da tid og overskudd til det som virkelig betyr noe. Veldig mange av de jeg jobber med bruker tida si, og mange opplever at de ikke kan si nei, men egentlig hvis du begynner å gjøre litt research, så finner du at det er mulig å
tenke på en annen måte. Det kan vi jo se nå, akkurat nå, da. Det jo et eksempel på den tida som har vært, med hvordan ting kan endres på en helt annen måte, egentlig over natta, hvis vi må. Og det gjør vi jo ofte når vi får kniven på strupen, men vi trenger ikke å ha kniven på strupen for å skape gode endringer. Og så må jeg legge til at endringer er ofte, i hvert fall som jeg ser det, ting som er, altså at du trenger mindre ting og ikke mer. Det er mange som løper rundt da og skal ha det påfyllet og sånne ting. Og så er det mindre ting vi trenger. Altså det er for mye det problemet og ikke mer. Litt av hva jeg skal snakke om. Den underliggende årsaken til rot. Hvorfor det er så vanskelig å komme i gang. Hva som gjør at det er så vanskelig å komme i gang. Hvorfor nei er alltid det første steget til suksess. Og hvorfor du er dømt til å mislykke hvis du skal prøve å fikse alt med en gang. Det går ikke. Det er en av de største fellene vi gjør i uansett hva vi skal gjøre i livet. Og de prinsippene jeg kommer med her, de kan du ta inn uansett om du skal starte å rydde, eller om du skal, bygge en business, eller hva du skal. Det er en del universelle prinsipper som hjelper deg fremover for å komme i gang det du virkelig ønsker å gjøre. Hvordan rydding kan være noe av det viktigste du kan gjøre for deg selv. Hadde noen sagt til meg for noen år siden at jeg skulle sitte her og snakke om ryddig liv og sånn, så hadde jeg fnyset og sagt at dere må jo være gale. Fordi jeg likte å ha kaos rundt meg, og jeg så ikke egentlig den tiden jeg var yngre at det var et mønster som jeg hadde med meg som ikke var noe hensiktsmessig for meg, og som ikke hjalp meg fremover i livet i det hele tatt, men skapte, tappet meg mye for energi, og det dro meg inn i mye negative andre ting som ikke var så ålreit. Så for en litt over 20 år siden, par og 20 år siden, så gikk jeg skikkelig på trynet og endret livet mitt totalt. Totalt, nesten over natta. Bli med til slutten, så skal du få min ryddehemmelighet, som egentlig ganske enkel. Her litt hvorfor holder nesten ingen forsetter. Så mange av oss, vi begynner på kurs, vi tar en bestemmelse, vi blir inspirert hvis vi kan se en film, være med på webinaret her, og så får vi den inputen, og så yes, nå, endelig skal jeg sette i gang. Men så holder det ikke. Og det er rett og slett, for vi har ikke renset ut det gamle, så det er ikke plass til noe nytt. Og vi setter i gang med skippertak. Skippertak er noe av det som gjør drepen av store endringer, fordi at vi blir overveldet, og så gir vi opp. Og vi deler det ikke opp i små, overkommelige oppgaver, og derfor blir det veldig, veldig vanskelig å gjennomføre. Og når vi ikke forandrer vanene som har skapt de utfordringene vi står i, så vil ingenting endre seg. Vi kan lære så mye ryddesystemer og brett bukser og skjorter på den riktige måten og alle de tingene der, men hvis ikke vi endrer vanene som har gjort at vi faktisk bare slenger ting fra oss, for det er jo det vi gjør når vi roter, vi er ikke til stede, og så slenger vi hist og pist, og så, ja, så blir det bare verre og verre. Rot er rett og slett utsatte beslutninger. Rot, hva mener jeg med det? Jo, det mener jeg med at hvis du ikke legger ting på plass med en gang, så utsetter du noe, og det er en utsatte beslutninger. Og jeg skal komme litt mer inn på om noen beslutninger litt ute i webinaret her, som jeg synes er kjempespennende. Jeg sitter og forsker, og jeg føler vel nesten at jeg har blitt psykolog med dette her, for jeg leser masse forskning og snakker med folk som kan alt fra forskjellig sånn psykologi, motivasjonspsykologi, og jeg snakker med masse forskjellige folk, for også virkelig, jeg er interessert i å se hva som skjer nedenfor der. Når jeg har kurser, og hvis du har boka mi, så skriver jeg og beskriver hvordan du skal brette skjorter, og det gjør jeg også inni skapet mitt her oppe. Så har jeg det pent brettet, og det er veldig deilig følelse, men det holder ikke hvis jeg ikke har endret det, da tar jeg meg sammen litt, og så sklir jeg tilbake. Ta meg sammen litt, sklir tilbake. Ta meg sammen litt, og sklir tilbake. Og sånn er det. Og det samme gjelder om vi skal slanke oss,
Jeg overhodet ikke for slanking i det hele tatt. Jeg får, der kommer også igjen den der radikale selvkjærligheten, selvaksept, og skape godt miljø for deg selv. Alt handler om det, så dette er så utrolig mye på plass. Hvis vi legger på, så har vi ofte kroppen har behov for en eller annen beskyttelse, fordi at det er noe som er veldig tøft som ikke vi klarer å håndtere i livet vårt, blant annet. Så skal ikke jeg snakke om, jeg skal ikke snakke om slanking her, men alt kommer tilbake da til den der jeg skal bare, og Gud vet hvor mange jeg jobber med som skal bare gå ned 10 kilo, så de kan ikke kvitte seg med de klærene, blant annet. Mens i stedet for å se på deg selv som fantastisk, den vakre diamanten du er akkurat nå, med alle de kvalitetene. Og en ting jeg har lært meg, jeg har blitt 60 år nå, og jeg har lært meg at, jeg husker når jeg ble 50, og så jeg tilbake på bilder av meg når jeg var 40, og når jeg var 40 så var jeg midt i min krise, og da husker jeg følte meg så gammel. Og når jeg så tilbake da 10 år, så tenkte jeg, herregud så unge så ut. Og det bestemte jeg meg for, at det kommer jeg alltid, når det går noen år, så ser du tilbake og så tenker du, yes, bare så er det at jeg så ut liksom. Trenger ikke å gå flere år tilbake til, fremover eller bakover på det, vi kan se det i dag, og det er noe av det beste du kan gjøre for deg selv. Litt om meg. Jeg har da skrevet ryddeyoga-boka. Jeg tenkte jeg skulle ha den her og vise den frem, og det hadde jeg ikke med her. Du finner den på ryddeyoga.no hvis du vil ha boka mi. Jeg er feng shui-ekspert. Det var vel det som er... Jeg har lang erfaring innen energiens verden. Ryddeguru kaller jeg meg selv. Jeg er coach, yogi, veldig opptatt av alt som har med energiens verden å gjøre. Da. Og hvordan vårt ytre og indre hjem henger sammen. Og hvordan vi kan leve med magi i hverdagen. Jeg kaller meg selv mystiker, og ikke som en sånn der pop-mystikerbegrep, men jeg ser virkelig at jo mer vi kan se på den magien og mystikken som virkelig er der, rett foran nesa på oss, jo mer rikere og dypere blir livet. Og elsker da å åpne for mystikken som ligger der rett foran nesa vår. Her er boka mi, sånn ser den ut. Og jeg har studert med de beste feng shui-mestere i Asia. Ser veldig ofte sånn ut når jeg går på kurs. Jeg er en med lyst hår, og så er det alle disse her asiaterne. Og det er jeg vant til, da hvor jeg bor. Jeg har hatt min egen feng shui-skole i 10 år. For en som heter Master Shan Kunwa, han som sitter der, er av en gruppe fra hans elever i Norge. Og jeg har bodd de siste årene i Asia, 10 årene, med bas på Sri Lanka. Jeg ser at jeg begynner å bli mer og mer over til Bali også, egentlig. Så jeg, akkurat disse dagene her, så er jeg liksom sånn half and half Bali, Sri Lanka. Jeg elsker yoga og har en sånn community der, men så har jeg liksom masse venner på Sri Lanka. Jeg rydder i hjem, og jeg rydder i hodet. Dette her er på Bali, hvor vi har et prosjekt, Lucia, som står ved siden av meg der. Der jobber vi mye med hoder, og rydder vekk alt tunge tanker og alt. Dette her er i fengsler, med jenter som sitter i mange, mange, mange år. Det er noen som sitter på livstid, og på livstid på Bali, så betyr det at det kommer ut i kista. Så det er noe jeg jobber med, bruker litt av fritiden min på, som er utrolig givende og rikt. Og jeg må si at jeg bruker mye av de prinsippene som jeg bruker når jeg jobber med folk med rydding, også når jeg er inne i disse fengslene her også. Det er noen universelle prinsipper, rett og slett. Men sånn var det ikke alltid. Jeg hadde masse kaos, som jeg sa. Vanskelig for å si nei. Og vært på masse selvutviklingskurs. Veldig opptatt av å prøve å fikse meg selv på alle måter. Da. Og holdt på med så masse ting. Jeg er kjempekreativ, så det var liksom alt holdt på å styre og styre. Så alle mine halvferdige prosjekter, ikke sant? Og brukte så mye tid på å løpe rundt for å fikse meg selv, eller fikse omgivelsene mine, eller hvis bare, og så kom livet mitt på plass. Så er det sikkert mange som er, kanskje opplevd det samme, at jeg skal bare gjøre det. Jeg kjenner at de der 10 kiloene kommer til meg stadig, jeg vet ikke, jeg tror jeg snakket med meg akkurat nå, som var så veldig opptatt av det. Og det var en annen hvis bare, ikke sant? Eller hvis bare når hjemmet mitt er liksom ryddig, da skal jeg begynne å leve. Eller hvis det er på plass, så skal jeg begynne å leve. Men livet ditt,
her, det nå. Nå når vi har hatt denne koronakrisen, så det mange som snakker om, skal vi ha tilbake? Vi skal tilbake til hverdagen vår. Livet går aldri tilbake. Det vel en av de største problemene vi har. Vi prøver å dra livet tilbake, men livet går alltid framover. Og hverdagen din i dag, den i dag. I dag en torsdag. Vi i nesten midten av mai. Og det din hverdag i dag. Samme om du har hatt hjemmekontor, eller om det har vært ditt, eller datt, eller ditt, eller datt, så dette din hverdag. Og neste, hvordan det blir, det det ingen som vet. Og når vi skal ha den der fikse greia, om hvis bare dette over, bare jeg skal reise. Jeg må bare innrømme at jeg har vært litt sånn der, hvis bare jeg kommer tilbake til Sri Lanka, fordi at jeg var på Bali, jeg var over på Bali, og meningen var at jeg skulle innom Sri Lanka, som jeg har masse ting og bøker som jeg skulle jobbe med. Og jeg fikk jo ikke dratt innom Sri Lanka, for der var det portforbud, og flyplassen var stengt, så jeg dro hjem hit i stedet. Så ja, det kommer på besøk hos meg av og til, ja. Men jeg kjenner det igjen, og så ser jeg at det trenger ikke å styre meg, for jeg har akkurat det jeg trenger når jeg trenger det her også. Så disse her vil spare. Hvis du kan favne livet ditt i dag, så vil ting, altså utrolig mye, dette faktisk på plass av seg selv, når du til stede i livet ditt. Det ikke mulig at det ikke sånn. Jeg var hos en venninne av meg, og der ser jeg folk går inn i skapet, og så åpner de skapdøra, så glemmer de å lukke skapdøra. Sånn, da du ikke til stede, og det ikke, jeg sier ikke det for å dømme, fordi at det, vi gjør så godt vi kan, og når vi vet bedre, så gjør vi bedre. Og da får vi heller skru ned tempo litt, og kjenne etter at vi til stede. Nå sitter du og lytter til meg, du kan kjenne på energien i fingertuppa dine samtidig. Kjenn at du i kroppen din. Kjenn baken sitter på underlaget. Når du har fokus på kroppen din, samtidig som du sitter og lytter til meg, så får du det inn på en annen måte enn at du skal bare sitte og tenke, og så kanskje, ja, det stemmer ikke, det nå lyden litt dårlig, nå det litt med lyset der og sånn. Vær til stede i kroppen din, så vil du kjenne mye bedre, og det kan vi være hele tiden, det en øvelse. Jeg tenker at rydding noe av det viktigste meditasjonen jeg gjør. Jeg mediterer mellom 1 og 2 timer hver dag, pluss at jeg liker å rydde litt. Men jeg tror ryddingen faktisk noe som jeg ser på som en meditativ start på dagen. Sannheten om rot. Det dine handlinger som har gjort det rotete. Og når du endrer vanene dine, så kan det faktisk bli ryddet av seg selv. Og 70% av ryddingen, den sitter mellom øra. Og du kan si så mye du vil, at du bor sammen med folk som roter, og unge roter, og bla bla bla. Jeg spør igjen og igjen, jeg ser folk inne i kurset mitt, hvordan kan jeg få dem til å endre seg? Vet du hva, den dagen du også kan ha radikal selvaksept på de rundt deg, og lære deg å rydde og gjøre det med glede i hjertet, så skal du se at ting endrer seg på alt det. Alt endrer seg når du endrer deg. Og jeg mener igjen da, når jeg mener med denne endringen, jeg vil legge det til, da kommer jeg med pekefingeren litt, for jeg snakker ikke om at du ikke bra nok. Endringen, det handler om å fjerne en del av gamle overbevisninger som ikke deg, det som du har blitt kanskje proppet med, full med fra barndom og oppvekst, som ikke deg, og kjerne den du Det endringen, å slippe det. Se på et lite barn, se på det første året du har, hvis du har hatt barn, eller alle har jo sett de små barna, de ser jo, de jo fornøyde med seg selv, de perfekte, så begynner vi da å bli innprintet i at vi ikke gode nok, ikke sant? Og det da, så det, jeg må bare legge til det, det veldig viktig for meg å si. Karma et veldig enkelt konsept. Karma bruker vi jo masse, det jo noe vi snakker om i Asia, i støtt og stadighet. Det rett og slett konsekvenser av valg, og vi kan godt si at rot konsekvenser av det du har valgt tidligere. For mange ting noe du har valgt tidligere. Så det ikke noe verre enn det, egentlig. Og her litt hvorfor jeg elsker å rydde, da. For jeg elsker å gjøre det kompliserte enkelt. Jeg elsker å se etter hvordan kan vi gjøre dette på litt andre måter. Og de fleste gjør ting så mye mer komplisert enn det egentlig trenger å være. Når hjemmet på plass, så kommer livet på plass. Du vet den følelsen når du virkelig kjenner at energien i hjemmet ditt sånn, gud, nå det deilig å være her, ikke sant?
Og når mennesker begynner å se på hva som virkelig betyr noe, og slipper det unødvendig, så det da vi åpner opp for magien I livet. Det mange som kaller det ryddemagi, det vel Marie Kondo, hun skrev en fantastisk bok, hun som med all respekt til henne, hun japanske dama, som har en bok som nesten alle har kjøpt. Jeg mener jo at livet magisk. Rotet, det legger en demper, altså det legger seg som en belegg mellom deg og livet. Det ikke ryddinga som magisk, men ryddinga åpner opp for magien. Ups. Og vår yttre verden da et speil på vår indre, og derfor hjemmet det beste stedet å starte hvis du ønsker en endring I livet. Du kan ikke fylle en kopp som full, det et sånt zen-buddhistisk ordtak. Så det kan, og det handler ofte, den der elimineringsmetoden fantastisk. Hemmelighet nummer en fokus. Og dette et sitat som jeg har lånt av Steve Jobs, som jeg synes fantastisk. People think focus meaning saying yes to the things you got to focus on, but that is not what it means at all. It means saying no to the 100 other good ideas that there are. You have to pick carefully. I'm actually as proud of the things we have done as the things I have done. Innovation is saying no to 1000 things. That's sitat fra Steve Jobs. Og det sies at han feirer hver dag hva han hadde sagt nei til. Og det må vi begynne å øve oss. Vi må si nei til oss selv når vi blir fristet, supersalg, 3 for 2, betalt for 3 for 1, og all, folk som kommer med masse gaver, alle de tingene der, så må vi øve oss på å si nei, jeg trenger det ikke. Nei, the first, no is the first step to success, var også det han sa. Og det vel en av grunnene til at vi elsker denne her iPhone vår og alle de tingene der, ikke sant? Fordi at den enkel, den fjernet alt unødvendig. Jeg må legge til at jeg ikke en prediker av et superminimalistisk hjem heller. Jeg fikk en mail fra et webinar jeg hadde fra en dame som sa, ja, det vel noe feil med meg, for jeg liker jo, jeg blir stresset og åpner alt for åpne flater. Jeg liker å ha et strikketøy her og der og litt småting. Vet du hva, jeg har ting her jeg også, det jo ikke det det snakk om, men det snakk om de tingene som slikker der, som støvsamler deg, det jeg snakker om. Her hva jeg lærte. Da jeg traff min feng shui-mester I Hongkong, så sa han, skal du forstå feng shui, så må du ta den lengste reisen I ditt liv fra hodet til hjertet. Du må lære å kjenne skien, og du må tenke på en annen måte enn det du har gjort tidligere. Og det det jeg sier til deg også, når du sitter og lytter til meg, så kjenn på at du til stede I kroppen din. Det viktigste måten faktisk å gå fra hodet til hjertet, for vi kan ikke tenke oss til det. Og alltid, når jeg snakker med folk, og de sier, ja, men jeg klarer ikke å velge, jeg klarer ikke å bestemme meg, så sier jeg, stopp, lukk øya, det kan du gjøre sammen med meg nå. Alle sammen lukker øynene, ikke lov å kikke, hvis du ikke kjører bil da. Hold hendene på hjertet. Så kan du kjenne at hjertet ditt har et hjerteslag, og så kan du kjenne på energien der. For all energi, all våre inntrykk, det kommer, dette her kvantefysikk, og det har vitenskapen funnet. Foran hjerteenergien her, så har vi et felt som mye sterkere I hjernen. Du kommer inn der, så spretter opp I huet. Så kommer hjernen ned I magen som sånn gut feeling. Men alt kommer egentlig inn I det feltet her. Så her vi kan øve oss på å være til stede. Rotet ditt har faktisk noe å fortelle deg. Det har en viktig beskjed. Hvorfor klarer du ikke å kvitte deg med det? Nothing ever goes away until it has taught us what we need to know. Og det var det en buddhistisk nonne som heter Pema Chödrön som sa. Og jeg skal si litt grann om det. Hva det du har for mye av? Har du alt for mye klær, så det treårsakra. Hvis du ikke kjenner til begrepet chakra, så det... Det nesten som sånne databaser som sitter oppover ryggraden din, og det 7 stykker av dem. Og hver database har et forskjellig program de styrer I livet ditt, enkelt og greit. Så tredje chakra handler mye om selvtillit. Det sitter sånn litt over navverden her. Og tillit til deg selv. Så hvis du har et svagt tredje chakra, så du må søke tillit utenfra, så gjør vi det ofte gjennom klær. Vi skal liksom få den bekreftelsen utenfor oss selv. Så hvis vi overveldet med for mye rot, for mye klær, klesrot,
så det ofte den frykten for at vi så redd for å ikke skal være god nok. For mye papirer og rot, regnskap, rot og alle de tingene der, blokkerer faktisk din kreativitet og pengeflyt. Det også, ikke bare papirer, men det alle de der uferdige prosjektene dine og masse sånne ting. Det som ligger rundt, men særlig papirer altså, blokkerer det. Rotet til kjøkken fjerde chakra. Fjerde chakra ubetinget kjærlighet, og det motstand mot å gi deg selv kjærlighet. Og her kommer jeg tilbake til maten litt igjen. Altså, nå den beste måten vi kan virkelig gi oss selv kjærlighet på, jo også nære kroppen med næringsrik mat. Pass på å drikke masse vann. Jeg drikker masse vann. Grønn te og sånne ting. Alt for mye bøker, vanskelig for å kvitte seg med dem. Sjette chakra, stoler ikke der her, det sitter mellom øya her, og der hvor intuisjonen din, det der hvor du tar inn intuisjonen din. Du stoler ikke på intuisjonen at du virkelig får vite det du trenger å høre. Og selvfølgelig, så jeg må legge til, jeg har jo bøker, masse bøker, og nå var jeg jo litt stresset, for det var noen bøker jeg skulle egentlig brukt, som var nede på Sri Lanka, som jeg ikke fikk med meg, men sånn det bare, jeg tenker at da må jeg finne det på en annen måte. Så jeg mener ikke at ting som vi bruker, som vi bryr oss om, skal vi kvitte oss med. Det overhodet ikke det jeg mener. Så hvor du blokkerer skiflyten din? Ta oss og tenk litt på det. Hva det som for mye i ditt liv, og hva det du føler deg overveldet med? For det du omgir deg, det kan løfte deg, eller det kan tynge deg ned. Og det ikke mange måter som ting kan forsvinne ut av hjemmefra. Det kan brukes opp, og det veldig sjelden det skjer, sånn at det ikke mat som vi spiser opp. Du kan gi det bort, du kan kaste, resirkulere, brenne, eller du kan overlate problemet til barn eller arvetagere. Det som regel de tingene de kommer ut fra. Og det jo det som skjer nesten igjen og igjen. Jeg har vært med å rydde i så mange dødsbo, fordi folk blir lamma, de klarer ikke å bestemme seg, og så må jeg gå igjennom, og så må jeg jobbe litt av hva dette, og så ta igjen, lukke øyet, kjenne etter hjertet, hvor har du plass til det, kan du selge det, har du barn som skal ha det videre, og sånn, ikke sant? For å respektere, men jeg ser jo at 80-90% blir jo ikke med. Så hvorfor det så vanskelig å rydde da? Vi har et nervesystem, og vårt nervesystem det programmert til overlevelse. Å rydde å løfte hjemmet til et høyere energinivå. Hvis du tenker på at vi har forskjellige sånn... Alt jo energi. Det spinner jo med forskjellig frekvens. Kroppen min jo egentlig stort sett bare satt sammen av atomer, og det til og med bord jeg har PC-en min på her. Så det å gå ut av komfortzonen, det det som gjør oss redde. Vi født inn i en form, kan du si, inn i en familieform, en familiestruktur. Å endre det skummelt. Og hvis du går tilbake for cellene våre, altså genene våre og DNA-en, altså på cellene våre ikke stort annerledes enn det var på steinaldernivå. Det var stort sett du måtte tilpasse deg flokken, klanen, og hvis ikke så ble du kicka ut, og da overlevde vi ikke. Så det jo rett og slett sånn, litt sånn overlevelsessyndrom også. Så husk at dine tanker forteller deg faktisk ikke sannheten, det der for å fortelle deg der, for å holde deg der du alltid har vært. Så vi tankene, hvis du begynner å skrive ned tankene dine, alle som spinner rundt, så vil du se at det 70-80% av de spinner rundt, og det de samme som kommer der hele tiden. Og veldig mye av hvis jeg begynner å dele mine negative tanker, og alle hadde skrevet det i chatten, så hadde vi sett at de var jo ganske like. Så vi plukker dem jo opp, det ligger jo i et felt som vi plukker opp, så det har ikke noe personlig med det å gjøre, vi må slutte å tro på tankene våre, altså. Det sånn jeg sier til mora mi av og til. Mora mi 86 år og en veldig kul og oppegående dame, sprek dame. Men av og til så den generasjonen så kan være litt sånn overbekymret, så sier jeg bare, altså du kan jo ikke tro på de tankene. Hun tar det som en litt fornærmelse da. Men det virkelig sant, altså begynn å skrive den ned. Jeg ba om å skrive den ned, så sa jeg, altså hvis alt det du tenker av fæle ting som kan skje hadde skjedd, herregud, hvordan hadde denne verden sett ut da, ikke sant? Eksempler på frykter som dukker opp når vi rydder. Jeg kommer til å trenge denne en gang. Veldig redd for
for at den generasjonen min mor og som har vært med, altså vokst opp, hun opplevde jo til og med krigen, så har de jo en annen historie med seg enn den vi har, for eksempel. Men vi bærer mye av det familiegreiene vi også. Dette plagget kommer kanskje til å passe, en gang, ønsker å ta tiden tilbake. Og det, hvis du sitter der og har et skap fullt av alt for mye for små klær, kvitt deg med det, altså. Hvis du går ned i vekt, det er, unnskyld at jeg sier det, men jeg har akkurat holdt på å jobbe med noe coaching med noen, og det er liksom det samme som går igjen hele tiden. Så jeg går ut fra at det er noen her også kanskje som har det der. Sitt med samme, så handler det om at hvis du, nummer en, så er det faktisk at veldig mange av de jeg jobber med er kvinner sånn rundt i menopause pluss minus. Da legger vi på oss litt, og vi ser jo, altså, kroppen vår har naturlig ofte legger på seg litt, og hvis vi skal truen til oss å være da 10-20 år yngre, så er den litt annerledes allikevel, og det er mye bedre å ha noen klær som passer til den personen vi er i dag, og ikke den vi var. Og vi trenger faktisk ikke så utrolig masse klær for å... Du har masse klær du går med nå, uansett. Så det der å ønske å ta tiden tilbake, glem det. Se på deg selv. Her kommer igjen det som jeg snakket om med Kjerstin der. Radikal selvaksept på den du er i dag. Den er bra, den. Redd for å såre andres følelser, mer opptatt av hva som er viktig for andre enn for deg. Problemet med ærlig kommunikasjon, og det er jo alle disse der gavene som jeg opplever alle. Ja, men hva skal jeg gjøre med det? Det er en som har gitt meg ditt, eller en som har gitt meg datt, ikke sant? Og redd for å miste minnene. Minnene sitter i kroppen og ikke tingen, og det er følelsen av å ikke være nok. Og redd for at en mistet del dukker opp. Og når jeg mener med en mistet del, så er det da, dette her også er mye alt fra ja, sånne maskiner og sånne ting, som har vært en del som har vært borte da i kanskje 3-4-5 år. Nei, jeg kan ikke kvitte meg med den, fordi at det, kanskje kommer den opp. Da må du heller leite ordentlig, og så må du se, vet du hva, da må du faktisk kvitte meg med den. Ok. Så frykten, den handler alltid enten da om fortiden eller om fremtiden. Det er ikke noe vi er, noe mer vi øver oss på å være til stede, jo mer kan vi være til stede i livet vårt. Og på engelsk så heter jo the present, og, altså gave og tilstedeværelse er jo nesten samme ordet. Det er jo den største gaven du kan gi deg selv å være til stede, altså. Og så er det da noe som er en sånn perfeksjonist, som jeg ser utrolig mange har. Og jeg må si det selv, at denne her perfeksjonisten, jeg hadde en coach en gang. Jeg skulle starte et teselskap, jeg drev ned på Sri Lanka, og jeg leide meg en sånn coach fra en av disse her selvutviklingsgurunes system. Det kostet masse penger som jeg ikke hadde engang. Jeg måtte bare liksom skrape sammen for hver måned. Og jeg trodde jeg skulle få en sånn mann som var sånn, kom igjen, push. For jeg var i det der pushestadiet den tiden der. Og så fikk jeg en sånn myk mann. Og så husker jeg han sa til meg en gang at, du Nina, du er ikke en perfeksjonist da. Og så sier jeg bare, jeg vet hva, det er det dummeste jeg har hørt. Det er bare sånn, jeg roter, jeg gjør dit, jeg gjør dat, jeg utsetter, og så kommer jeg med alt det greiene jeg har holdt på med. Og så sendte han meg over noen papirer, og så sa han, kan ikke du bare gå inn og så se litt på det, og se om det er noe du som resonerer med deg. Og så begynte jeg å lese gjennom, og det skal jeg dele litt med deg. Lider av utsettelsessyndromet. Altså hvis vi har en perfeksjonist, jeg fant jo ut at jeg var en perfeksjonist da, og fikk jo hakeslepp på det, for det hadde jeg aldri sett meg selv sånn. For jeg skulle utsette alt, det skulle liksom være så utrolig perfekt før jeg satt i gang. Det er noen som kjenner seg inn i det. Føler at det er alt eller ingenting når du skal i gang. Det er så mange jeg jobber med som, ja, men jeg har ikke tid. Du har tid til å ta 10 ting om dagen. 10 ting, ikke sant? Hvis du har ikke 10 ting, så kan du ta 5 ting om dagen. Ja, ja, kanskje. Tror du 10 ting om dagen? Det er 100 ting der på 10 dager. Det er ganske masse det. Så det er ikke det at du må ha, liksom, rydde hele kalenderen og alt for å komme i gang. Så du kommer aldri i gang. Og har den urealistiske standarden at det skal være helt perfekt hvis du først skal gjøre det. Fokus på resultatet. Jeg ser også mange som jeg har... Unnskyld, med hoste litt igjen. Jeg ser mange som jeg har jobbet med. Jeg sier, nei, jeg synes ikke det er blitt noe bedre. Så sier jeg bare,
Ok, men kan du, jeg pleier å be folk å ta bilder før de starter, så sier jeg, kan du gå tilbake til de bildene, og så kan du se litt grann, hvordan var det da? Så ser de jo at det har blitt stor forskjell, men det er hele tiden å se, hva er det som skal gjøres mer, hva er det som skal gjøres mer, i stedet for å virkelig kunne se hva er det som har skjedd her også. Med det resultatet at veldig ofte så blir det da ingen kommer i gang, for det er det der, blir det ikke perfekt, så kan det bare være det samme. Da spiller det ingen rolle. Her er en sånn liten modell som jeg har fått laget om komfortzonen. Det var fælt da. Sånn irritasjon i halsen her. Komfortzonen er jo der hvor vi er trygg, og der hvor vi føler at vi har kontroll. Så har vi fryktzonen. Der holder vi på det gamle, vi utsetter og utsetter og utsetter. Vi har den beslutningsvegringen som jeg skal snakke litt mer om, som er veldig interessant. Og vi er veldig ytre styrt, vi er styrt av den ytre verden. Så har vi noe vi kaller læresonen, der tør vi å møte en utfordring. Vi kan tenke nytt, vi er åpne for å ta andre valg, og vi kan være mer autentisk. Vi begynner å tørre å være mer oss selv. Og så har vi den zonen der hvor vi virkelig kan vokse som menneske. Ups. Der finner vi oppgavene, vi finner nye mål, vi tør å vente, følger hjertet og er indrestyrt, lever mer i aksept og tillit. Ta og del det opp i små oppgaver, bruk sjekklister og ta en oppgave av gangen når du begynner. Det er det aller, aller beste rådet jeg kan ha. The question of what you want to own is actually the question of how you want to live your life. Dopamin. Alle kjenner til dopamin, ikke sant? Det er jo et hormon som lages opp i hodet og som rusher gjennom kroppen i masse forskjellige til. Det er jo en av de som aktiviseres når vi blir avhengig blant annet. I hjernen har vi et lystsenter som styrer, altså det styres jo urinstinktene våre. Det er i dette senteret dopaminen skilles ut som en del av belønningssystemet vårt. Og når dopaminet skilles ut i lystsenteret, så får vi et dopaminrush, ikke sant? Vi får den der, ah, du vet, en, wow, dette vil jeg ha mer av, og vi får lyst på mer. Og vi trenger å formere oss, vi trenger mat, og derfor så trigges vi til å fortsette. Dette er en sånn litt primitiv overlevelsesstruktur. Kroppen reagerer faktisk nesten likt på dopamin som på kokain, så det er nesten en sånn addiction rush vi får. Så hvorfor begynner jeg å snakke om dopamin når jeg snakker om rydding? Jo, det skal jeg fortelle deg, og jeg håper at du kan ta med deg det jeg skal dele med deg nå, og ha det litt i bakhodet når du skal sette i gang noe som du kanskje har utsatt eller noe. Dopamin aktiviseres nemlig når vi har mestringsfølelse. Men når du deler opp i små overkommelige oppgaver, får du, så det går et rush av god, den feel-good-følelsen når du krysser av oppgaven. Og jeg skal fortelle deg en liten hemmelighet. Det er samme følelsen, samme rush du får av tilfredsstillelse, om du har ryddet en liten skuff, hvis det er det du har satt deg som mål, som om du har tatt 10 skap. Når du klarer å gjennomføre et mål du har satt deg, så får du den gode følelsen. Så det som skjer så utrolig ofte, det er at vi har liksom de der store listene vi skal gjøre, og så klarer vi ikke å gjennomføre det, og i stedet for å få den der rush av dopamin, og litt sånn, føle litt velbehag og fornøyd med oss selv, så er vi konstant misfornøyde. Unnskyld, jeg banker litt i bordet her. Vi er konstant misfornøyde og utilfreds, for vi har aldri klart å gjøre det vi har satt oss opp. Er ikke det ganske interessant? Setter du deg for store mål, kommer den der mislykketheten, følelsen snikende. Men vi kan lure kroppen faktisk. Kroppen vår er veldig enkel altså. Så vi kan dele det opp i de små målene, og få den mestringsfølelsen, og dette her gjelder da som sagt ikke rydding, uansett om du skal ha bestemt deg for å begynne å trene, i stedet for da å ta de der, du skal ta 3 kilometer eller noe, bestem deg for å gå i 10 minutter. Sett opp det som mål, og så får du mestringsfølelsen din, og så får du lyst til å gjøre litt mer, og så får du lyst til å gjøre litt mer, og så får du lyst til å gjøre litt mer, kontra å sette opp disse her uendelige målene, altså når vi har den der perfeksjonisten på skulderen, og vi kommer aldri i gang, og så når vi først kommer i gang, så orker vi ikke å gjøre det vi har satt opp som mål.
Det synes jeg kjempespennende, og det virkelig noe jeg baserer mye av den jobbingen min på. Gjør det enkelt, gjør det lite, og feire deg selv. Og det en annen ting som jeg synes veldig, veldig interessant. Det her et esel, og det var en fransk filosof som het Jean Gordian. Han gjorde et forsøk med esler. Han satt da to fristende sånne høyballer foran et sultent esel. Det klarte ikke å ta bestemmelsen, så til slutt så sultet jeg i stedet for å gå og velge et sted. Det som veldig, veldig ofte skjer når vi skal bestemme oss for hva vi skal ha, hva vi skal beholde hjemme eller ikke, det kan være alt fra en gammel sliten olabuksa som vi holder på med. Når vi ikke klarer å ta en bestemmelse, så kommer vi inn i et sånt spenningsfelt. Vi blir slitne, vi blir tappere, noen som kjenner seg igjen, det tapper seg også for totalt for energi. Så små, selv små bestemmelser kan bli utrolig overvildende. Det synes jeg veldig interessant. Altså, sånn at vi føler oss rett og slett lamma. Og det ser jeg det så mange jeg jobber med som får den der, ja, men jeg klarer ikke å bestemme meg for hva jeg skal beholde og hva jeg ikke skal beholde. Det ikke liv og død, men det kjennes nesten ut som liv og død. Og da klarer vi ikke å ta noen valg i det hele tatt, og så blir vi bare utslettet. Og det kan være noe så enkelt som å bare komme i gang og rydde. Det kan være å komme i gang og ta en vanskelig telefonsamtale vi vet vi skal gjøre. Når vi sitter i det spenningsfeltet, skal ikke. Vi blir totalt tappet for energi, og vi får ikke gjort noe. I stedet for da, dette veldig enkle, det vel det som så utrolig populært. Det Nike Nike sitt slagord, ikke det heter? Just do it. Og når vi først gjør det, så finner vi ut at det jo ikke slitsomt i det hele tatt. Men det det der spenningsfeltet, det den eseren som ikke klarer å bestemme stålen og så lamma at til slutt så sulter den i hjørn, i stedet for å ta et valg. Det synes jeg også veldig, veldig interessante ting. Så hvis vi da kan gjøre så enkelt som å bestemme seg for å ta et lite ting av gangen, sette i gang, og ta og bestemme seg, altså. Det altså, vi dør ikke om vi skulle gi bort en olabukse vi skulle angre på etterpå, altså. Vi gjør ikke det. Jeg ser det ting i chatten der, jeg fortsetter med denne her, og jeg skal love å svare alle sammen som skriver her. Årsak og virkning. Vi tar valg, bevisste og ubevisste, hele tiden. Og hvert eneste valg har en konsekvens som kan løfte oss, eller dra oss ned. Og det vel kanskje derfor det så utrolig vanskelig å ta dette valget. Da. Men det faktisk bedre å ta et valg enn å ikke ta et valg. Og ikke ta valg, det noe av det mest slitsomme som finnes. Drar det oss ned, setter det seg energisystemet vårt som blokkeringer, og blokkeringer som kommer inn i kroppen. Så hjemme, det en forlengelse av kroppen. Her litt det som jeg kaller mitt moments of truth. Her meg med en buddhistmunk som jeg bodde med på Sri Lanka i flere år. Og jeg pleide virkelig å ikke fordra og rydde. Jeg jobbet med feng shui, jeg elsket å skape vakre hjem, men jeg hadde det rotet det i perioder. Det var sånn rollercoaster for meg. Det var noe jeg utsatte, og satt i det der spenningsfeltet. Skal gjøre. Og en dag vi skulle ha en sånn minister, han munken her, han jobbet faktisk som presidenten på Sri Lanka. Og en dag vi skulle ha en minister på besøk, så går han rundt med den der feiekosten, og han nesten i transe. Og så sier jeg til henne, Mali betyr lillebror, han, når du drev og rydda og holdt på, virket det som du var nesten i transe, det så ut som du var nesten i en sånn meditasjon, sier jeg til han, og så sier han det. Ja. In the temple, we was having washing meditation in the morning and in the afternoon. Så det var en viktig del av tempellivet å holde det rent og ha struktur der og skape et vakkert omgivelse. Og da fikk jeg en sånn aha-opplevelse. Altså, når vi går inn og til stede, sånn som jeg så han var når han gikk og ordnet dette hjemme, det var nesten ikke mulig å komme i kontakt med han, så jeg at det jeg hadde gjort var da å utsette, og off, nå må jeg endelig gjøre det, og komme med en sånn negativ approach til å starte. Så det ga meg en stor aha-opplevelse.
Så hvordan kan du leve så du slipper å rydde da? Alt starter jo da med en bestemmelse, og det er opp til deg å velge. Og små valg kan få store konsekvenser, og du kan bestemme deg akkurat nå. I morgen er alltid et konsept. Dette her er der. Rot er da utsatte beslutninger. Problemet med rot er først og fremst for mange ting. Det er ikke rot i seg selv som er problemet, men det er for mange ting. Og det er ting som vi ikke bryr oss om. Det er det som er det største problemet. Og innerst inne så handler det da igjen om å ha omsorg for seg selv. Og være til stede i livet ditt. If you see your home as sacred, you will fill it with the things you love. Det synes jeg er et veldig vakkert utsagn. 70% av ryddingen da, den kommer innifra. Den handler om at vi må skape andre vaner. Vi får gjort mye mer veldig ofte ved å gjøre ting saktere og ha mindre oppgaver. Da blir det overkommelig, og vi får til den lystfølelsen. Vi får det belønningssystemet, og det blir en bedre flyt. When you do things from your soul, you feel a river moving in you, a joy. Så hvorfor er det så vanskelig når det er så lett? Det er denne komfortzonen da. Det er ubehagelig å gå ut av komfortzonen. Det tar tid å endre vaner. Vi er i en form, og gå ut av den og inn i en ny gjør at vi vil føle ubehag. Så denne reformen, det tar ca. 21 dager å bryte en vane. Jeg vil si det tar mer lengre tid å skape ny, men å bryte en vane tar ca. 21 dager. Litt sånn gjennomsnittlig. Noen tar det mye lengre tid for. Bad habits are like comfortable bed, easy to get into, but hard to get out of. Så nå kan du ha et veiskille. Du kan gå en ny vei, eller du kan fortsette den gamle. Det er en grunn til at du melder deg på her. Du er med på dette nettseminaret og henger fremdeles med og har kanskje en drøm om et enklere liv med mindre ting og fokus på det som virkelig betyr noe og ønsker å ha fokus på det som du kjenner løfter deg i livet. Du kan gjøre det alene, du har sikkert prøvd det mange ganger og det er bare å sette i gang. Du har fått masse nøkler av meg nå. Ene hemmeligheten er ganske enkelt å bare dele det opp i små overkommelige oppgaver, men det trengs å gjøres regelmessig. Det er ikke nok å få det der rushet, nå gjør jeg det, og så dette tilbake. Så den bestemmelsen er inni deg, og det kan du bare kjenne, yes, dette skal jeg gjøre. Men 90% av alle nyttårsløfter er faktisk glemt innen 14. januar. Det er lenge siden nyttårsaften nå. Men uansett når vi er på før eller etter nyttår, eller når vi er, så er det en undersøkelse, eller det her er bevist statistikk. Og det er samme med mange av de bestemmelsene vi gjør. Så for deg som har prøvd å ta deg sammen mange ganger, og detter tilbake til gamle synder igjen og igjen, og føler at du aldri klarer å skape de varige endringene, det er det jeg er ute etter, så skapte jeg Ryddig Hjem 2.0 nettkurs. Og det handler ikke bare om hjemmet ditt, men det, vi jobber med årsakene til rot, og hvordan du kan ha en god flyt i livet ditt. Alt henger sammen, og 70% av arbeidet er indre arbeid. Her er sånn det foregår. Det er ingen quick fix. Vi skaper varige endringer. Jeg tror ikke på disse kvikke fiksene. Jeg driver jo en nettbedrift, ikke sant? Og jeg ser jo det dukker opp sånn, lag 100 sosiale medieposter på 5 minutter. Jeg tror ikke på det. Jeg tror at vi må legge sjela vår inn i det vi gjør. Med alt vi gjør. Det er en indre prosess som går parallelt med ytre opprygging. Og vi har en Facebook-gruppe der du får oppfølging. Vi jobber med et nytt tankesett. Og kurset det vil rett og slett endre hele livet ditt. Det gir deg en utprøvd oppskrift som virker. Du lærer å leve annerledes og får hjelp til å rydde en gang for alle, sånn at du har fokus på det du elsker, og ikke det du irriterer over. Så når du melder deg på Ryddig Hjem-kurset, så får du innlogging til kurset med en gang. Det er nytt, det er oppdatert med nye videoer, nye PDF-filer. Du får en intensiv uke først, hvor du ikke faktisk har en eneste ryddeoppgave, men kun fokuset på tankesettet. Jeg ber om en del rare ting der, og det er noen som spør meg litt, Gud, da skal jeg gjøre ditt og datt. Prøv det, så test ut, se. Det er virkelig prinsipp som fungerer.
du får da hver søndag når du har vært gjennom den tankesettendringen, så får du en oppgave av meg. Og så får du en e-post hver onsdag som du får da med til refleksjon. Og det du får over 3 måneder med små oppgaver, noen er litt større. Etter 4 uker så har vi en uke uten oppgave, men jeg sender de påminnelses-e-posten allikevel. Resultatet er et nytt liv med plass til det som virkelig betyr noe. Og at du blir modig nok til å slippe den gamle historien som holder deg tilbake fra den du innerst inne er. Slipp det gamle, så du får plass til noe nytt. Her er litt hvordan du ser ut. Her har vi mye om altså hvordan vi kan passe på at vi får tid. Vi trenger å være modig, virkelig. Vi må ut av denne komfortzonen. Jeg snakker mye om hva som holder deg tilbake, og så har vi selvfølgelig en Facebook-gruppe som jeg er inne og svarer på spørsmål, og jeg har livesendinger. Du må forstå hva som skjer, hva det nedenfor deg, bare dette med dopamin og skjønne at du må forstå, du må dele det opp i små oppgaver, og jeg av og til så må jeg pushe litt for at du skal ikke gi opp, være villig til å endre det som ikke funker. Galskap, det var jo Einstein som sa, er å gjøre det samme om igjen og forvente et annet resultat. Du får korte motivasjonsvideoer til hver oppgave. Tenk å gi tips til hver av rommene i hjemmet ditt. Så dette her, jeg har lagt inn mer i dette kurset enn jeg har hatt i mitt tidligere kurs. Du kan ta pause fra e-posten hvis du skal reise bort eller trenger pause eller noe. Så det er ikke noe mening at jeg skal pushe det på. Inni vår nye Facebook-gruppe så har jeg 2-3 ganger i måneden sendinger hvor jeg svarer på dine spørsmål og du får hjelp, men i tillegg så svarer jeg jo inne der og svarer på spørsmål underveis. Jeg hjelper deg med dine feng shui-spørsmål og dytter deg i gang sånn at du starter den indre prosessen. Her er litt grann hvordan det ser ut. Her har vi med soverommet, med rydding, litt om refleksjoner, litt om drømmer, og så har vi da feng shui for soverommet. Så sånn er det hver uke, så får du da de. Det er litt forskjellig lengde som du ser. Her er det 10 minutter, 5 minutter, 13 minutter. Jeg prøver å ikke lage sånn veldig lange videoer, sånn at det skal være overkommelig også å kunne se på det. Kanskje du tenker, skal jeg bruke penger på å lære å rydde? Det er ikke et vanlig ryddekurs, det er et livsendrende kurs. Samtlige som var med i undersøkelse etter kurset svarte at de tenkte over hva de brukte penger på, og mange har solgt unna ting som bare tar opp plass. Så vil du se at du har mindre ting å fokusere på, så detter ikke du så lett for disse fristelsene, billige ting, for det er ingenting er billig hvis du ikke trenger det. Og jeg vet helt sikkert at ved å starte å endre et område av livet, så vil resten følge med, og det er sånn det er. Rot holder deg tilbake i livet, og når du starter med å rydde, så får du virkelig ringvirkninger. For meg er det egentlig ikke et kurs. Det er noe enkelt og kortvarig. Det er nye perspektiver på hva jeg omgir meg med. Ryddeinnsatsen det kreves blir ikke drevet av plikt og ytre ønske om at det skal se bra ut. Drives av indre motivasjon om å skape omgivelser er godt å være ved. Det er livsvisdom samtidig som strukturen er et kurs. Du får ryddeoppgaver, du får refleksjoner, du får ressurser. Steg for steg rydder vi hjemmet ditt sånn at det blir flyt, rom for rom, kategori for kategori. Og det er når vi har om refleksjoner, så får du endring, du får hjelp til endring av tankesettet, sånn at du endrer vanene som har gjort det rotete. Og i ressursene så får du feng shui for hvert rom i hjemmet ditt, og du får forskjellige ressurser som du trenger til det området vi jobber med. Og vi kommer også til å ha om chakrene, det har vi, jeg kjører først gjennom med dame med ryddinga, så begynner den indre prosessen virkelig. Hvert område av hjemmet ditt har en betydning for livet ditt. Rot ligger som muskelknuter og blokkerer energien, og jeg viser deg hvordan hjemmet ditt og livet ditt henger sammen. Eksempel, skal du bedre økonomien, må du ha orden i papirene. Og jeg brenner for å dele dette, fordi når du følger dette kurset, så får det store påvirkning for deg på både globalt og personlig plan. Vi er i ferd med å drukne i vår egen søppel, beklager kraftig uttrykk, og de fleste blir dratt inn i 3-for-2-salg og så videre. Men ingenting er som sagt billig hvis vi ikke trenger det. Så resultatet av å ta bevisste valg vil gjøre livet ditt bedre på alle plan.
Så det nye jo det at vi har oppfølging annen hver uke med livesendinger hvor jeg svarer på dine spørsmål. I tillegg så svarer jeg jo da mellom dem også. Jeg jobber med ditt mindset, så uten å endre det så kan ikke du skape de varige endringene. Og det finnes ikke et system som vil vare hvis du ikke endrer deg fra innsiden. Endringen gjør ikke bare at hjemmet ditt blir ryddig, det endrer hele livet ditt. Nå begynner jeg da med å ha workshop, så gjennom dette året så skal vi gå gjennom chakrene fra 1 til 7. Så, nå husker jeg ikke datum, det helt i slutten av mai, jeg har satt opp datum, men du har jo opptaket hvis ikke det der, jeg tror det 26. mai tror jeg skal ha det. Men det det gjør jeg for alle som med der, og så får du selvfølgelig opptaket. Da skal vi jobbe med første chakra, og vi skal gå inn i dybden av det. Det har jeg heller aldri gjort før, så det gleder jeg meg veldig til. Det som Ole Brom. Nei, jeg kjenner chakraen veldig godt også. Men jeg har ikke jobbet på den dype måten. Fordi etter å ha hatt, jeg hadde jo et ryddig hjem 1-0 i 5 år, og så ser jeg jo at jeg må jobbe mer på innsida. Vi må jobbe dypere. Vi må inn og jobbe på andre måter. Og det fordi at jeg også har endret meg, og også jobbet dypere inn i meg selv. Og det har jeg lyst til å dele, for jeg ser gevinsten av det. Så i hjemmet og livet jobber vi med det. Her samme også. Ja, det å rydde en annen betydning enn at du kun skal se pent ut hjemme. Og jeg sier ikke at det selvfølgelig det deilig å ha et pent hjem. Jeg har det pent her nå, jeg har det nydelig. Jeg skulle tatt PC-en og vist den rundt. Jeg bor i en bitte liten hytte, men her det bare nydelig. Så selvfølgelig det. Men det handler om den gode skiflyten. Ha selvkjærlighet. Så de siste 20 årene har jeg jobbet med Feng Shui i hundrevis av hjem i USA, Europa og Asia. Jeg coach, jeg mediterer daglig. Jeg har faktisk hatt yoga teacher training. Men jeg har gjort det for min egen prosess. Jeg jobber ikke som det. Jo, jeg jobber når jeg i fengsel, det eneste sted. Så ved hjelp av erfaringer og tilbakemeldinger har jeg satt sammen en pakke som funker. Og det gir ringvirkninger på hele livet ditt. Når du starter et sted, så blir den dominoeffekten. I tillegg nå på forsommeren her, eller hvertfall frem til sommeren nå er det jo ikke lenge igjen til sommeren, så har jeg da, hvis du melder deg på nå, så får du en bonus 1. Dette et kurs som jeg i full gang med å lage, som kommer til å bli et eget kurs. Rydde hjem var en gang en del av Feng Shui Living-kurset mitt, som ble et eget kurs, og nå er det blitt et ganske stort kurs. Og Space Clearing en fantastisk prosess. For at vi skal få den fantastiske flytende hjemmet, så det 3 steg. Det rydding, så det Space Clearing, og så det Feng Shui. Hvis du gjør det, Så skal jeg love deg at det blir helt fantastisk. Så space clearing. Space clearing er jo å gjøre en energetisk rens i hjemmet ditt. For uansett hvor mye du rydder, så vil det da sitte, altså vi sier det jo, det sitter litt i vegga. Så det den energetiske rensen, å rense ut gamle energier, og lage ritualer. Dette har jeg lært på Bali, sånn ser det ut der. De går jo hver eneste morgen. 2-3 ganger om dagen så går de og har space clearing på Bali. Og det helt magisk å se hvordan de bruker dette her. Og jeg har lært mye av en sjaman på Bali. Det hvordan kan du jobbe med energien dine. Det funker ikke ordentlig hvis ikke vi har ryddet først. Så rydding en helt must første prosess. Men space clearing fantastisk, virkelig. Det den energetiske rensen, både på innsida av deg og i hjemmet ditt. Og hvordan du kan sette opp sånne punkter, det kommer til å være om litt krystaller, det kommer til å være om, og litt forskjellige sånne ting for å løfte energien. Men jeg skal love deg en ting, du kan kjøpe så mye krystaller du vil, og bruke så masse sånne der eteriske oljer du vil. Hvis du har rot, så er energien stagnert, altså det alltid første steget. Og bonus 2 da et kurs som jeg har som heter Feng Shui Rom. Og det handler om Feng Shui for hvert av rommene i hjemmet ditt. Det ligger også en del om det inne i Rydde Hjem 2.0-kurset. Men i tillegg så får du da det Feng Shui Rom-kurset som jeg lagde for litt siden.
som går gjennom rom for rom, pluss at det går gjennom en del av prinsippene, og det går gjennom en del av grunnprinsippene i Feng Shui. Så du lærer mer om det. Og hvordan skape den gode skiflyten, sånn at du kan ha sånne hyggelige selskap som dette her og sånn, ikke sant? Så hva koster dette her da? Litt mer, du får tilgang til kursmateriale så lenge du ønsker. Facebook-gruppen hvor vi har livesendinger med oppfølging, er du med i et år. E-posten er satt opp i 3 måneder, sånn at du skal skape varige endringer, men det kan du sette i gang så mange du vil en gang, egentlig i løpet av det året. Og som du sikkert har merket, skippertak skaper ingen varige endringer. Ofte blir det verre etter en stund, og så blir det verre og verre, med mer og mer ting. Så hvis du melder deg på nå, så får du med deg 7 chakra-workshop. Da, første chakra har vi i slutten av mai. Ikke noe i juli, men da har vi, så vi har dem ut året. Men det blir jo selvfølgelig liggende opptak der uansett. Så dette her er et kurs som jeg kommer med, altså dette her er et veldig omfattende kurs som er prisen, her har du verdien på Ryddehjem 2.0-kurset, det er på 6410, og så har vi Feng Shui Rom-kurset, dette her er jo et kurs som jeg selger for 2800, samme, altså Space Clearing-kurset kommer til å ha en intro-pris på 2800, jeg har support og Facebook-oppfølging, pluss at du får disse her online workshopene som også blir som et eget kurs. Det kan godt hende det chakra workshopene, at jeg lager det som et eget kurs også. Så det er masse, masse verdi. Hvis du melder deg på i dag, så betaler du kun 3861 kroner. Da går du til ryddehjem.no, og så melder du deg på. Du kan dele det opp i 3. Du får oppfølging i Facebook-gruppa et år. Du får de 7 chakra-workshopene, og du får tilgang til kurset innholdet så lenge du ønsker. Så gå til ryddehjem.no og meld deg på nå. Det er et ryddehjem. Jeg ser at det er noe på chatten der, så jeg lover å svare. Og spør gjerne noen spørsmål om rydding eller kurs eller hva. Du kan gjerne spørre om private spørsmål om rydding også. Jeg skal bruke tid på det etterpå. Det hjelper deg å være til stede i livet ditt, sånn at du fjerner det unødvendige, og du får plass til dine drømmer. Du kan ta valg som støtter deg og familien din, eller du kan la energityver stjele energien din. Og alt starter med en bestemmelse. Kanskje så skulle du ønske at du hadde startet i dag, hvis du ikke gjør det nå. Og her er min ryddehemmelighet. Det er veldig, veldig enkel. Del opp i små, overkommelige oppgaver, så kjenner mestringsfølelsen. Det er magisk. Og la veien være mål i seg selv. Så er det nå du bestemte deg for å leve dypere og rikere, og være til stede i hverdagen din, åpne opp for magien. Det er i dag ikke magi å rydde. Livet er magisk, men ofte dekker vi denne magien til med kaos og rot. Kanskje det er sånn vi ønsker å sitte. No, we don't need more sleep. It is our soul that is tired, not our bodies. We need nature. We need magic. We need adventure. We need freedom. We need truth. We need stillness. We don't need more sleep. We need to wake up and live. Og når vi våkner og lever og er til stede i livet, så blir det. Det kan bli ryddig av seg selv hvis du bestemmer deg nå og bare ta disse her valgene. Følge opp alt. Eller så kan du hoppe inn i ryddehjem. Ups. Og da skal jeg gå på chatten, og så skal vi se. Her er mulig å se det senere. Ja, det var ikke noen så gode spørsmål her. Har du noen spørsmål til meg? Kom igjen og spør. Hva er det du lurer på? Eller har jeg gitt deg hele oppskriften? Skal vi se. Viktig å huske at sier du ja til noe, så sier du nei til noe annet, er Kristine. Øyvind skriver, hvilke tanker har du om forhold til L-sensitive versus Feng Shui? Det var et godt spørsmål, Øyvind. Det er jo klart at Feng Shui handler veldig mye om formen på rommet også, for eksempel. Så jeg, akkurat nå så har jeg en, for jeg skal lage, jeg holder på å lage det Space Clearing-kurset, og da har jeg en som skal, jeg gjør ikke det, men jeg kommer til å
ha en jeg anbefaler hvis du ikke føler, altså hvis du føler da at det sånne spenninger og forskjellig sånn i for eksempel jordspenninger og masse sånne ting. Så det ikke noen motsetning til det. Feng Shui handler jo mye om formen, hvordan vi bygger huset, hvordan det ligger i landskapet, hvordan vi sitter, altså hvordan vi møblerer. Feng Shui kalles også plasseringens kunst, og det kan du jo dra ut i det vide og det breie. Så det ikke noen motsetninger med det i det hele tatt, men det to helt forskjellige fag. Det akkurat som, skal vi se hvis vi skal si på kroppen, altså jeg kan gjøre yoga, og så kan jeg gå til, for yoga veldig, veldig bra for musklene mine, samtidig så kan jeg gå til en akupunktør for å få bedre energiflytt, og så kan jeg gå til en urtedoktor for å spise urter for å få det på plass også. Det var kanskje ikke helt ordentlig, men det lite grann av det jeg tenker, at det ikke ja eller nei. Gunvar spør om jeg knyttet til en religion i Østen. Nei, jeg ikke knyttet til en religion i Østen. Men jeg må jo si jeg veldig fascinert av buddhismen, og buddhismen jo for, det jo mer en filosofi enn det en religion. Så jeg elsker å gå i templer, både i buddhistiske templer, jeg elsker på Bali jo hinduismen. Jeg jo glad i å gå i og høre på alt mulig. Jeg elsker å lese tekstene fra de gamle mystikerne, men jeg ikke knyttet til en religion. Jeg det som kalles spirituell og ikke religiøs, egentlig. Men jeg tror alle har noe for seg, og så, ja, vi trenger ikke å gå diskusjon på det. Når jeg på Sri Lanka, så spør de alltid, der de veldig, veldig opptatt av at du... du har en religion, fordi at til og med i passet så skal det stå hva slags religion det der, og der det jo, altså du har jo liksom, det jo et buddhistisk land, og så har du en del kristne der, og så har du en del hinduer, og så det en del muslimer. Og jeg har en venninne som spirituell som meg da, vi pleier å dra på sånne meditasjonsretreat sammen, og hver gang hun skal fylle ut et skjema eller sånt, og hun fra Sri Lanka, moren norsk, men hun født, venninna mi født på Sri Lanka, så sier hun at, nei hun har ikke noen religion, og da blir de helt forstyrret, fordi at man må jo ha en religion liksom. Så jeg ikke der jeg heller, men jeg interessert i alt. Om jeg kan si noe, hva slags rot som kjennetegner motstand, første, femte og sjunde chakra. Kjøp boka mi, der skriver jeg om chakrene. Du kan gå på ryddeyoga.no, det en veldig god bok. Øyvind spør, jeg inne i redesign av leiligheten, jeg trenger en personlig gjennomgang, vil det være mulig å ta med deg med gjennom kurs i leiligheten, eventuelt mulig og kortere å ta en prat senere? Skal vi se, jeg må bare passe på hva jeg svarer, så du kan legge ut plantegning. Jeg må legge til Øyvind at det blir ikke som en full Feng Shui-konsultasjon. Jeg har jo et Feng Shui-kurs som vi går virkelig i dybden. Det har jeg en gang i året på høsten. Men jeg kan hjelpe deg, også plasseringer og sånne ting. Det kan du gjøre. Jeg har ikke personlig prat, men jeg kommer jo til å ha, jeg har regelmessige sendinger, og så kan du legge plantegninger, så skal jeg hjelpe deg. Det kan jeg gjøre. Og Anita, du vil få tilsendt opptaket i etterkant. Yes. Det noen tanker her? Ellers? Skal vi se, Kristine spør, går det an å bare ta Feng Shui og Space Clearing? Du får vente til høsten, Kristine, for da har jeg et veldig kult Feng Shui-kurs. Det mulig. Nå sier jeg noe. Jeg pleier å... Det mulig at jeg kanskje kan selge Feng Shui Living som et sånn, det gjorde jeg faktisk i fjor, et litt sånn gjør det selv-kurs i sommer, og så kjører jeg
du kan få tillgång till det tidigare och så att men när jag har webbinarier på Feng Shui Living så har jag ju bilder från hemmene varje gång. Ska vi se Hilde spör vad ska jag göra med barnas skolböcker, teckningar och små kläder? Klarar inte att bestämma om jag ska ta vare på något. Nej, det trenger du ikke å ta vare på alt det. Du tar det som veldig spesielt. Det jo mange, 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 mange som trenger det. Så vi trenger ikke å ta vare på alle skolebøker, alle småklær, alt det. Hva det du har? Ta noe som helt spesielt, og så tar du vare på det. That's it. Du trenger ikke å holde på med det. Skulle gjerne vært en tur på Bali. Yes, jeg sender opptaket til alle. Så ska vi se här. Ska vi se Siv Monica. Du får tillgång med en gång och livesändningar har vi, ska vi se, det går regelmässigt. Jag har då, vänta, jag ska bara. Var har jag det då? Kan jag snika in? Jag har akkurat satt upp. Jag har som regel 2 livesändningar i uka plus att jag då har jag svarar ju på frågor där inne hela tiden. Jag säger ju att du måste ha jag måste ju också kunna pusta lite inemellan då. Men jag jobbar ju på nett, ska vi se här. Så jag har första sändningen med chakra, det har jag om Jeg ser du, jeg må inn i jeg satt akkurat og lade inn, skjønne. Hva vi ser her. Du får akkurat når det Men det jo som sagt 2 ganger i måneden, i hvert fall. Pluss nå blir det 3 ganger i måneden. Og hvis det noe mer ekstra, så tar jeg. Av og til så skriver jeg når jeg svarer. Skal vi se, onsdag 20. mai har vi en Facebook Live, og torsdag 28. mai så skal vi ha første av den chakra-workshopen. Skal vi se, beste tips på tegninger skann eller ta bilder av de, så kan du alltid printe ut et minne. Takk skal du ha, Øyvind. Jeg helt enig i det også, men jeg vil også legge til at alle tegningene trenger. Altså, jeg har en sønn nå, som sønnen min 29 år. Og jeg må bare innrømme at jeg har ganske mye esker som står hos min reisegangsfører, når jeg flyttet ut på øya her. Og nå skal jeg opp, og så skal jeg rydde der igjen. Og da vet jeg at mye av de bøkene og det, det kommer jeg til å kvitte meg med. Han kan ha noen få, garantert, altså han ikke interessert når han har blitt 30 år å ha det også. Skal vi se. Så jeg helt enig med deg, Øyvind, men jeg synes at vi skal også være selektive med hvor mye elektroniske greier vi samler på, for det en sånn, misforstå meg rett her, det fint å gjøre det, men samtidig så det en del som lager det som en liten sånn sovepute, sånn at vi, altså det den frykten for å gå glipp av noe, og jeg sier ikke at, altså når det gjelder barna våre, så tar vi jo med, hva det jeg tok med første sko, og jeg husker noe sånn spesielt som jeg husker så godt, og litt sånne ting. Ta vare på det. Alt det andre trenger du ikke. Skal vi se Trond skriver, kan du si noe mer om hvorfor noen av oss har vært samlere hele livet, jakter på Finn, selv om det ikke fører til gleden, men overfylt rom og rot. Trond, ja, jeg kan si litt om det, og jeg bare legger til dette her, ikke at alle sånn, men mange sånn. Det rett og slett en liten sånn addiction, at mange, og jeg sier ikke dette til deg, men det mange, og så kan du kjenne etter om det litt sånn, noen skal fylle livet med... Noen fyller livet med drugs for å slippe å være alene med seg selv. Noen mennesker fyller livet med internett hele tiden. Noen fyller livet med... altså noen må fylle livet med det, og så sitte i stillhet med seg selv en vanskelig ting.
Og da føler vi oss nakne, og vi føler oss utrygge, fordi at vi ikke vant til det. Det derfor jeg veldig, veldig glad i meditasjon. Og jeg kommer til å ha mer og mer meditasjon. Jeg kommer til å ha litt guida meditasjoner også inne i denne her ryddegruppa. Av den enkle grunnen at når vi lærer å sitte i stillhet med oss selv, og sitte og lytte til alle tankene våre, og kjenne på da, sånn som du skriver, tusen takk for at du er ærlig, Trond, at du skal jakte på noe hele tiden, så er det en uro. Det er også å gå litt vekk fra oss selv for å finne tilfredsstillelse noen andre steder i seg selv. Siv Monica skriver, kurset allerede startet, altså vi tar inn, dette er ikke sånn at alle starter på en gang. Det er vel 6-7 uker siden noen startet, men de kommer inn folk hele tiden. Så det er, vi er på forskjellige steder, rett og slett. Så skal vi se, jeg er ferdig med å selge hus, her blir jeg kresen på hva som skal få lov til å bo i mitt nye hjem. Fantastisk, Kristine, og det er så viktig. Takk for at du deler det. Vei på gullvekt, hver eneste ting du tar med deg, altså. Altså, den belønningen er så fantastisk. Var det litt avklarende, Trond? Jeg håper ikke jeg var, det var ikke meningen å være frekk. Nei, du melder deg på www.ryddehjem.no. Skal vi se, går det nå? Jeg skal skrive det her. Og jeg er veldig glad i det kurset, må jeg si. Det er liksom, jeg har jobbet med nettkurs i 6 år nå. Og jeg føler at her sånn lander mye av det jeg har arbeidet med, og mye av min endring og min vei i livet også. Er det noen andre spørsmål her, så bare spør i vei, så skal jeg se om jeg klarer. Hilde ser frem til kurs og rydding. Herlig, Hilde. Og det er en fantastisk gjeng der. Jeg tror at mye av det jeg har lagd og satt sammen i denne pakka nå, det er av og til så går jeg inn der og så sier jeg liksom, hallo, er det ingen som har noe mer spørsmål? Så jeg tror det er veldig ålreit, og jeg ser at folk virkelig går inn for å gjøre disse oppgavene. Og jeg er der. Skal vi se til Hilde, lage en memory box til barnet. Fantastisk. Det er veldig bra tips. Absolutt. Så Det er en herlig sjel der inne. Skal vi se, har vel første versjon av kurset, så herlig at du har utviklet det videre. Det var utrolig bra kurs. Eneste jeg har kommentert er at du selger alt for billig. Når selger jeg det jo litt dyrere, Charlotte, og nå får du dem også feng shui inn i det. Og det er, dette er, føler jeg er bedre, selvfølgelig. Det er jo 5 år siden jeg lagde mitt første ryddekurs, og det holdt i, det sto lenge, og så, ikke sant, når jeg utvikler meg, så blir det da også at det utvikler seg. Og igjen, jeg kommer å mase på det igjen og igjen, vi må tåle å sitte med oss selv, vi må tåle å kjenne på et tomrom, og det er først i det tomrommet, i det litt sånn mørke, skumle tomrommet vi har inni her, for det er alt, absolutt alt blir født. Ok? Og det er det som jeg har opplevd mer og mer. Og jeg har faktisk det siste året, bortsett fra etter koronaen kom i mars, så har jeg vært på retreat en uke i måneden. Skal vi se, helt sikkert bedre når jeg er imponert over hvor helhetlig du ser på ryddingen. Takk skal du ha, Charlotte. Og så er det det at jeg ser at om du begynner med rydding, eller om du slutter å... Altså, når du gjør den første endringen, så er det da det her, da er det det, det blir den dominoeffekten. Og Tone spør, hvordan sorterer du alt det kreative som blomstrer i hodet? Tusen takk at du spør, Tone. Det var veldig fint, fordi nå skal jeg si en ting til deg, at jeg er kjempekreativ. Jeg har skrevet bøker, hvis du ser bort, hvis jeg snur PC-en min nå, bort dit, det jeg skal gjøre etterpå, fordi at jeg blir mye opp i hodet når jeg
jobber med dette her, så jeg trenger å komme litt ned i kroppen, så jeg har satt masse maling utover, jeg gjør mix ned i art. Men allikevel, Tone Trolle, så vil jeg si at hvis du klarer å si nei til noen av de kreative prosjektene dine, heller skrive den ned på lista, to-do-lista. Jeg har, altså jeg har skrevet en bok, jeg holder på nå med en til. Jeg lagde en kalender. Grunnen til at jeg klarte å få ferdig boka mi og gi den ut, det var fordi at jeg bestemte meg for at nå skal alle mine ideer, alle andre ideer skal forvente. Jeg hadde en bok som jeg skrev ned alle mine andre ideer. Og så hadde jeg full fokus på ryddejobben-boka mi, og da ble den født. Ok, du trodde du skulle få se en webinar, ja. Kommer det webinar om hjemmekontoret? Ta og så send meg en mail, Charlotte, så skal du få opptak av det. Jeg kommer til å ha det, jeg kommer ikke til å ha... på høsten så har jeg fengsel i living-kursen mitt nå. Og jeg har begynt å jobbe med rydding på engelsk, og det er jo veldig, veldig spennende, synes jeg. Skal vi se. Jeg flyttet for 6 år siden, kjenner jeg. Da fikk ryddet mye i livet mitt, bodde i 71 år. Fantastisk. Mye skal ut av huset denne våren. Herlig. Hører spennende ut, har startet litt, snart ferdig med kjøkkenet, masse rot i hele huset, og inni meg venter på boka di. Herlig, sier Monica. Og så ta da igjen. Små steg, men det er gjennomføre over tid. Det er det som handler om. Det handler ikke, ingen får det evig ryddig når det er skippertak. Det funker bare ikke sånn. Yes. Men vet du hva? Da har jeg holdt på snart 1,5 time, og det har vært en veldig fin tid, og herregud, det er masse, masse folk igjen. Jeg kan ta en liten oppsummering. Små mål, alltid, always, always, always. Lag de små, bittesmå målene. Store mål er idioti. Det kommer ikke, du klarer det ikke. Samme, det er samme prinsippene om du skal bygge businessen din, eller om du skal ta og rydde, eller om du skal begynne å trene, eller hva det er. Små, overkommelige mål, så vi får den dopaminmestringen. Må ta en bestemmelse. Hvis ikke så blir vi sånn som det eselet som sulter det her til slutt. Vi står midt i mellom en sånn der spenningsfelt og blir smågærne. Og det er det mange som kommer til meg og er temmelig smågale i hodet, for de står i et sånn spenningsfelt, klarer ikke å velge. Og det er også et valg å ikke ta et valg. Skal vi se, Kristine skriver, må bare si det er trist å se hvor mye ræl vi kjøper for å shoppe, jobber i butikk og tenker at vi alle må skjerpe oss, du har så rett, aldri gå på. På 3 for 2, ikke sant? Ja. Tusen, tusen takk. Så takk til alle som har vært med. Det er en svær gjeng igjen enda. Det er nesten litt trist å legge på. Men det skal jeg gjøre. Nå skal jeg gå fram, og så skal jeg male med mixed media art. Jeg har akkurat forberedt et deilig lerret før jeg la på med litt kaos og blader, det bruker jeg gamle blader og magasiner og sånn limer på og maler over og lager, så ja, herlig med rydde webinar etter uker med korona, vi ses plutselig, hei Kjerstin, og igjen, når jeg tenker på deg hver gang jeg, når jeg ser deg Kjerstin, så tenker jeg ikke bare på deg, jeg tenker på alle som jobber sånn som du gjør og hvordan du, hvor viktig dere, flinke dere har vært altså. Nina skriver og lagt meg med kaoshus hver dag i 2 uker, ryddet alle skuffer og skap og har et rom igjen, kastet sikkert 25 sekker. Fantastisk, Nina. Kjempebra. Yes. Så da, skal vi se, var det noe mer her? Ja. Da håper jeg ser noen av dere på innsiden her, og hvis det er sånn at du er mer interessert i feng shui, så er det... sender jeg deg nå, hvis du er med her, så har du kommet inn på lista mi, og da har jeg det alltid på høsten. Så det har jeg bare en gang å gjøre. Jeg jobber da på engelsk nå, og det er noe som jeg har hatt motstand mot, og hatt lyst til i evigheter, men boka mi selger, den er foreløpig, så den ikke printet, den er bare på e-bok og lydbok, men den selger bra på engelsk, og det synes jeg er fantastisk gøy, selvfølgelig. Og får bra tilbakemeldinger der. Så, yes. Gleder meg til å ha med noen av dere og se hvordan vi kan
skape det gode, deilige livet uten kaos. Så kan vi godt ha litt kaos innimellom, men det det der å kunne sortere det etterpå. For jeg må love, jeg må si en ting, at det av og til så det kaos med meg også. Ja, boka mi finnes både på lydbok og på vanlig trykket bok. Yes. Og på engelsk den på både lydbok og e-bok, faktisk. Du går på ryddighjem.no, Vivi. Ryddighjem. Vent, da skal jeg bare, jeg får ta opp den her. Hvis jeg share screen. Ta den der igjen. Da skal jeg bare gå. Nei. Ut av kaos kommer orden. Ja, så det gjør det, Marimette, men noen, og jeg helt enig med deg, bare så det sagt, men noen lever da, altså har ødelegger livet sitt med kaos, rett og slett. Og tapper for veldig, veldig, veldig mye energi. Så her skjønner du, her skal vi ta det. Sånn at det veldig mange som tapper altså de tapper seg for veldig mye energi, så mye av det kaoset som mange lever i, trenger ikke å være sånn hele tiden. Så, og det velger du selv. Skal vi se... På. Når var det du bestilte den papirboka, Siv Monica? Du, da sjekker du spamfilteret ditt, for du skal ha fått en du skal ha fått, fordi at jeg har hatt det som tilbud nå, jeg det siste, å ha lydboka og trykket bok. Altså når du bestiller trykket bok, så får du lydbok. Så sjekk spamfilteret ditt, for da ligger det der altså, da har du bare ikke kommet inn i der. Så se etter der, så skal du se at du har fått det. Yes. Men hvis du vil være med meg, så går du på ryddehjem.no og melder deg på her sånn, så, yes. Ja, helt, Mette Mari, det var ikke for å krangle med deg, altså, for det vil bli i orden. Men det litt, hvis man tenker på hvor lenge vil du, altså hvor mye energi vil du bruke? Og det det som jeg ser på hvertfall, som veldig spennende å se på da, ja. Så det alltid, helt enig, det alltid mulighet til å få det bedre. Og igjen da, altså lyd, sier Monica, lydboka akkurat den samme som boka. Så det den du har fått tilsendt. Det ikke noe forskjell på de, det den lydboka, den boka som jeg har lest inn på lyd. Yes. Ok, men da tar vi og avslutter her i dag. Takk for alle som henger med helt til det end. Og så gleder jeg meg til å se noen av dere inne i kurset. Og følg med, jeg har jo Facebook-livesendinger av og til, og jeg skriver blogg, og jeg kommer til å sende litt mail i ny og ned, sånn så, ja. Og Nina skriver, tenker om at man eier mye, har man mindre tid til det man egentlig vil, helt klart. Og derfor er det viktig da å ha de tingene som løfter seg i livet. Da vil jeg avslutte nå, og så sier jeg bare tusen, tusen, tusen takk for i dag. Da skal jeg se, det var kommet en til her. Ja, Øyvind, det skal du få. Du skal få med lydboka på kurspris hvis du melder deg på. Og det kan andre her også hvis dere vil. Og da kan du sende meg en mail. Skal jeg gjøre så gjør det så ikke jeg gjør forskjell på noen jeg kan se om jeg kan faktisk legge den inn i kurs der og jeg yes men da legger jeg på nå og så ses vi noen av oss og hvis ikke vi ses der så ses vi et eller annet sted jeg skal ta og legge den inn i kursportalen jeg den lydboka Øyvind det var bra Da legger jeg på, og så gleder jeg meg, og så blir det som sagt spennende webinarer, da både med at jeg har jo, når jeg har de Facebook-livesendingene, så sjekker jeg jo hva det som folk sliter med,
og så lager jeg ut fra det, eller så tar jeg en annen tema, eller så tar jeg da, og, men nå skal vi jo da begynne med de chakrene som jeg synes fantastisk spennende å jobbe med, som jeg har jobbet med i mange, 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 mange år. Yes. Legger på nå, det gjør jeg også. Men du kan også da dele det opp i tre deler hvis, med prisen der. Nå skal jeg ta det. Tusen takk for alle som har vært med så lenge. Og veldig herlig å ha med en herlig gjeng med gode spørsmål og greier og greier.